Mellom 10-30% av alle svangerskap ender med spontanabort. Det er altså ganske vanlig og kan hende hvem som helst. De fleste klarer å bli gravid igjen og føder friske barn senere. En spontanabort oppstår når fosteret støtes ut før det er gammel nok til å overleve i livmoren. Av 100 tilfeller skjer i løpet av de første 12 ukene. Spontanabort etter uke 22 kalles en prematur fødsel. De fleste spontanaborter oppstår på grunn av genetiske problemer. Disse er vanligvis tilfeldige genetiske feil som hindrer befruktet egg i å vokse. Snarere enn genetisk arv fra foreldrene som hindrer barnet i å utvikle seg normalt. Risikofaktorer for spontanabort kan være høy alder. Det er 8 ganger større risiko for en kvinne over 45 år enn en i 20-årene. Risikoen øker også når barnefaren blir eldre. Forandringer i livmoren. En uvanlig kort eller svak livmorhals kan også øke risikoen. Det kan også være store muskelknuter i livmoren som øker risikoen. Kroniske sykdommer. Kanskje du har en kronisk sykdom som diabetes eller stoffskifteforstyrrelser. Økt risiko for blodpropp. 2 eller flere tidligere spontanaborter. Fedme. Og røyking og bruk av rusmidler. En spontanabort kan gi følgende symptomer. For eksempel blødninger. Husk at mange kvinner med normale svangerskap også får små blødninger de første 12 ukene. Smerte i nedre del av magen. Du bør alltid søke lege hvis du har sterke smerter tidlig i svangerskapet. Det kan være et tegn på graviditet utenfor livmora som krever akutt innleggelse. Smerte i korsryggen. Dette oppleves ofte som vedvarende dumpsmerte. Utflod og klumper som kommer ut av skjeden. Det kan sannsynligvis bety at du aborterer. Da bør du kontakte lege. Ved mistanke om spontanabort vil vanligvis undersøkelse hos lege være å ta blodprøve, gjennomføre en gynekologisk undersøkelse, ultralydundersøkelse. Etter uke 8 er det kun ultralyd som kan bekrefte en abort. Kvinner opplever opplevelse av spontanabort varierer mye, men det kan være skremmende, særlig hvis du har sterke smerter og blør mye. Uansett er det svært sjelden at en spontanabort forårsaker varige helseproblemer. Mange kvinner som aborterer tidlig i svangerskapet vil ha fullført en fullstendig spontanabort før de kommer til lege. Men hvis en abort ikke er fullstendig, er det hovedsakelig 3 behandlingsalternativer. Det er konservativ behandling. Det betyr å la aborten gå sin naturlige gang. Det kan ta 2-4 uker for alt vev er støtt ut av kroppen. Slutt på underlivsblødning er det som er et godt tegn på at livmora er tom. Medikamell behandling. Du får medisin som åpner livmorhalsen, slik at vevet kan passere ut. Utskraping. Ved kraftige blødninger eller infeksjon kan legen fjerne vevet gjennom en prosedyre som kalles utskrapning. Du vil sannsynligvis få narkose under en slik prosedyre. Hvis du har mistet mye blod, anbefales jerntabletter for å unngå anemi.
Du kan føle deg sliten, sårbar. I tillegg til sorgen så skal kroppen din håndtere endringer i hormonnivået, noe som kan påvirke følelsene dine. Du kan ha behov for å ta det rolig og være litt hjemme fra jobben. Men mange kvinner de føler seg bra og ønsker å komme tilbake til hverdagslivet så raskt som mulig. Livmoren normaliseres raskt etter en spontanabort, og noen prøver å bli gravid igjen etter kort tid. Hvis du har hatt 3 eller flere spontanaborter, kan legen utrede deg for å se om det skyldes en bestemt årsak. Den følelsesmessige bearbeidingen av en spontanabort kan ta litt tid. Om du har samtalebehov etter en spontanabort, kan du kontakte fastlegen din.